Myting, det store fjærskiftet. En vellykket sesong med klekking på akvariet er nå omme. Hele 5 friske, nye, ivrige kyllinger har kommet til sin nye verden her i Bergen. Når sommeren går mot hell, er det da endelig klart for myting. Myting, hva er det? Myting er ganske enkelt fjærfelling hos fugler. Det handler om å felle gamle fjær til fordel for nye. Myting hos pingvinene skiller seg fra andre fugler. For de fleste fugler de bytter ut av fjærdrakten sin litt etter litt her og der gjennom hele sesongen. Pingviner er derimot flygeudyktige sjøfugler, og de skifter ut hele fjærdrakten på en gang. Dette skjer da en gang i året, både blant kyllinger og de voksne pingvinene. Selve mytingen varer i ca. 2-3 uker. Så i en periode nå er akvariet en slags frisørsalong med mye hår på gulvet, så her må det ofte spyles og ryddes. Under mytingen mister jo nå pingvinene flyteevnen og må oppholde seg på land. Så det blir jo en del venting. Kyllingene de loffer jo gjerne litt utålmodig rundt, mens de voksne står mest i ro og venter på å bli ferdig med seansen. Humøret er ikke akkurat på topp heller nå i denne perioden. Siden pingviner finner mat i sjøen, taper vekten seg kraftig i denne perioden. I forkant av mytingen må derfor pingvinene spise seg opp og bygge et godt fettlager for å komme gjennom myteprosessen. Da er de veldig oppblåste og store. I denne energikrevende perioden har de heldigvis oss dyrepassere, som hjelper til med ekstra føde for å komme seg gjennom fjærfellingen. De nyklekte pingvinene skal også gjennom sin myting når de nærmer seg 2 måneder. Da skifter kyllingene ut babyduen sin og får en ny fjærdrakt. Når de klekker ut fra egget, er de dekket av babyduen for å holde de god og varm. Men den er ikke akkurat helt vanntett. Babyduen blir etter hvert erstattet med den nye vanntette fjærdrakten. Når den er på plass, er det endelig klar for sin aller første svømmetur. Først er det jo gjerne litt spent vassing, og det blir jo en del baksing, styr og kaving i begynnelsen. Det skal bygges muskler, og teknikken skal på plass. Det tar noen uker før de da er oppe i en toppfart på 36 km i timen. Uansett, myting handler aller mest om at sommeren er nå på hell, og pingvinene skal forberede seg til vinteren. Altså, bruker du den samme genseren gjennom hele året, blir den også slitt og rufsete. Den må byttes ut for å varme og fungere. Fjærdrakten må nemlig være tett, for om ikke, så ville jo da pingvinene ikke klart seg gjennom vinteren. De ville rett og slett ha fryst i hjel. I september er mytingen endelig undergjort, og gjengen er klar for kuldegrader og vinter, med en fin og god isolerende fjærdrakt.